Det er klart at når man ser et poker-NM på TV, eller i hvert fall på YouTube-streamen, så kan man få et litt sånn alternativt inntrykk av hvordan det er. Så man ser jo egentlig bare dette området med TV-bordet, så nå har jeg beveget meg ned til området hvor det er pokerbord etter pokerbord, og det strekker seg ikke bare bak her. Det går langt forbi til flere rom og også flere etasjer. Men det viktigste at jeg har fått med en legende. Jeg har fått med en mann som dere ble kjent med på finalebordet i fjor fra NM, Tom Bedell, som skaper mer liv og røre på et pokerbord enn de aller fleste travere. Er du enig i det? Det kan være sånn. Det kommer helt an på laget, gamen. Nå har jeg vært i bransjen noen år og kjenner jo alle toppspillerne gikk på kloden. Og litt image er det med i spillet, og det føles naturlig. Når du har en Dolce & Gabbana bøttehatt, så har du jo image på plass her. Hvordan har det? Altså, du har jo en alternativ fremtoning på bordet, men det som er helt riktig hver gang, at du går langt i hver eneste turnering du spiller, føles det ut som? Ikke hver turnering. Nå kommer jeg fra Madrid, og der spilte vi highrolleren til Vinnermax. Der satt jeg spansk rekord. På heads-upen varte det i 7,5 timer. Men jeg klarte jo selvfølgelig å tape etter 7,5 timer i heads-up da. Og den er tung! Og hva var premien der? Premien var ikke så stor. Det var 13,8 og 8,8 i andre premie. Men jeg har spilt heads-up mot spillere som har vært rangert som nummer 1 i verden, både i Omaha og i Super High Roller. Hva kan vi forvente av deg i årets NM? Det er et stort lag, så det er alltid vanskelig. Kommer du langt, så har jeg store forhåpninger. Men dag 1 er den første du skal gjennom. Kommer du forbi dag 2, så skal jeg være med og kjempe. Og får vi deg på TV-bord, så kan du love stemning, kan du ikke det? Sannsynligvis så blir det det. Det er min natur. Det som ofte skjer, det er at det er mye spanske dealer og sånt. Og kjenner du dealerne, så jobber du litt ekstra enn hvis det er folk fra Tjekkoslovakia, Østeuropa og så videre. Så det har litt å si stemningen rundt om det er mye spanjoler til stede, etc. etc. Det jeg i hvert fall kan love er at du havner på bord med Tom, så driver han deg fullstendig til vanvidd. Ikke bare fordi han snakker deg i senk, men fordi han som regel spiller deg ut i hver eneste pott.